integrasjon. Og dette er en illustrasjonsfigur som viser et generelt endimensjonalt integral som starter på a og slutter på b. Og da vil jeg integrere over f av x fra start til slutt. Eksempel integrasjon. Finn arealet avgrenset av den kvadratiske funksjonen f av x lik minus x i andre pluss 4x. Og intervallet a, mellom intervallet a og b, altså mellom 0 og 4, det vil si vi skal finne arealet a som starter på 0 og slutter på 4, og vi skal integrere over f av x, som er den karen der. Vi skal integrere over x-variabelen dx, sånn som dette. Løsning. For illustrasjonen sin del, la oss da plotte funksjonen. Da ser vi at når vi plotter den funksjonen der, så får vi dette, og vi skal starte på a lik 0, og vi skal slutte på a lik, b lik 4. Det betyr at det er det blå arealet her nå. Det blå arealet der vi skal finne. Da bruker vi at arealet er lik generelt av den funksjonen her nå. Og i vårt tilfelle så starter vi på 0 til 4 av f av x, som i vårt tilfelle er det her. Og da ser vi at funksjonen store f av x, som er lik minus en tredjedel, x i tredje, 2x i andre, de er den antideriverte, altså den antideriverte til lille f av x. Så hvordan vet vi det? Jo, la meg da gå baklengs. Og det er litt vanskelig å se hvorfor det blir sånn som det er, men det har litt med trening å gjøre, at vi må gjøre det motsatte av det å derivere. Så la oss si at ok, vi vet at det der er svaret, eller skal sjekke om det der er svaret, og da tar vi og deriverer f, store f altså, dx, og det er lik d dx av minus en tredjedel x i tredje pluss 2x i andre. Og da ser vi at vi får, når vi deriverer den karen der, så går jo treeren ned, og da får vi minus x i andre. Når vi deriverer denne, så får vi da pluss 4x. Med andre ord, vi har da vist at den karen der er altså den funksjonen der nå, funksjonen f. Og det betyr at store f, som er den karen her, er altså en antideriverte til lille f. Med andre ord, f av x er lik anti av f av x. Det her er bare en litt uformell måte å skrive ting på, men det er som en enkel huskeregel da. Og når vi har den antideriverte, da kan vi fullføre integralet. For da bruker vi integralsetningregningens fundamentalsats, nemlig så sier det at arealet av funksjonen f av x, det er det samme som dens antideriverte store f av sluttverdien 4 minus store f evaluert ved startverdien som er 0. Og så vet vi jo at f av x, altså den store f av x som er en antideriverte av den lille f av x, det er jo lik det her, det fant vi i stad. Og da setter vi det her inn, slik at da evaluerer vi den der for 4 der og 4 der. Og så trekker vi fra da f av 0, da har vi satt 0 inn der og 0 inn der. Og dette her blir jo 0 da, hele dette. Og når vi setter inn dette og regner ut det her, så får vi 32 tredeler, som er altså det samme som tilnærmet likt da, med to desimalers nøyaktighet, 10,76. Med andre ord, det vi nå har funnet, vi har funnet altså dette arealet her nå. Det er det vi har funnet, arealet A. Og det arealet der, det er altså lik 32 tredeler, altså 10,76. Et nytt eksempel på integrasjon. Finn arealet A avgrenset av den kubiske funksjonen, det vil si tredjegradsfunksjonen den her, f av x er lik x i tredje minus x.
Og begrenset av det, og intervallet mellom A og B, og der vi skal nå starte fra minus 1 til 1. Det vil si vi skal finne arealet A som starter på minus 1 og slutter på 1 av den karen her. Det er det oppgaven går ut på. Og igjen, for illustrasjonen sin del, la oss plotte funksjonen for å se hva som foregår. Og da ser vi at når vi plotter den kubiske funksjonen, så ser altså den sånn ut. Og det vi skal regne ut er det blå intervallet fra minus 1 der nå, til pluss 1 der nå. Og da ser vi at noe av arealet er ovenfor x-aksen, og noe av arealet er under x-aksen. Så får vi se hva det blir. Da regner vi ut her nå. Integralet fra a til b av f av x, altså det er den f av x'en der vi nå skal se på. Og vi har start til slutt, som er da lik minus 1 til 1 av, og som sagt da, da setter vi den inn der. Funksjonen f av x, store f av x lik en fjerdedel x i fjerde, minus en halv x i andre, det er den antideriverte til den lille f av x. Ja, hvorfor er den det? La oss prøve å se. Da tar vi altså den deriverte av f av x, dx. Det er lik den x-deriverte av, og så setter vi inn da denne her, for å se om det stemmer. En fjerdedel x i fjerde minus en halv x i andre. Så begynner vi å derivere. Så tar vi og deriverer den karen der, og da får vi 4 ned, og en fjerdedel ganger 4 er 1, så da blir det x i tredje minus. Så tar vi og deriverer en halv x i andre, da går 2 ned ved hjelp av hovedregelen, og en halv ganger 2 er 1, så da blir det bare x. Og da ser vi at den karen der er faktisk moderfunksjonen vår, den der. Så da har vi vist følgende. Vi har vist at den store f av x er lik den antideriverte av den lille. Det har vi nå vist ved å gå baklengs. Så nå bruker vi integralregningens fundamentalsats, som sier det at det arealet vi skal regne ut fra minus 1 til 1 av f av x, det er lik f av minus 1 minus f av minus 1. Der f av x er da den antideriverte av lille x, som var lik denne funksjonen. Det var det vi fant på forrige slide. Så da bare setter vi inn den her nå, evaluert ved x lik 1, og trekker fra evaluert ved minus 1. Da får vi det her, en fjerdedel 1 i fjerde, sånn som dette. For da setter vi inn 1 der og 1 der. Så setter vi inn minus 1 skal det være der nå, da vil jeg skrive feil. Minus 1 der og minus 1 der. Og når vi regner ut det, så får vi 0. Så arealet er 0. Hvordan skal vi forstå det? Vel, la oss ta og plotte opp funksjonen og se hva som foregår grafisk. Kanskje vi kan forstå det da. Sånn ser altså den funksjonen ut som vi skal integrere over. Og vi skal integrere fra minus 1 til 1. Og da ser vi her at vi har et areal som er så mye ovenfor, så vi har et positivt areal. Og så har vi et så mye nedenfor her nå, som et negativt areal. Og vi ser det nesten på øyemål, og her har vi vist det ved regning. Vi ser det nesten ved øyemål at det ene arealet er like stort som det andre, mens det ene er positivt, og det andre er negativt. Negativt fordi det ligger under x-aksen, så alle funksjonsverdier her nå er negativt. Så det her stemmer. Du ser at areal kan utligne hverandre, akkurat sånn som de gjør her nå. Så dette her er et godt eksempel, og du ser at dette her har en geometrisk tolkning, at arealet er null. Noe er like mye ovenfor som under x-aksen, arealet er null. Så, ut fra figuren som vi setter ovenfor her, så ser vi at arealet under x-aksen er like stort som over. Disse opphever hverandre, og integralet er null. Arealet under grafen er altså representerer altså et negativt areal. Nå setter vi opp noen generelle regneregler for integrasjon uten bevis. Nå er vi ferdig med de konkrete eksemplene våre, og nå setter vi bare dem opp uten bevis, bevis som sagt. Og da spør vi, stemmer disse reglene med intuisjonen din?
La oss se. Regneregler, integrasjon. La A, B og C og K være konstanter. For en kontinuerlig funksjon f av x så gjelder at hvis vi integrerer fra A til B og lar C-en være et eller annet tall mellom A og B, så er det samme som å først integrere fra A til B og deretter fra C til B. Altså vi kan splitte opp integralet. Så da spør jeg spørsmålet, stemmer dette med intuisjonen deres? Så ser vi her, om vi integrerer fra A til B, så er det samme som å sette minus der nå, og integrere fra B til A. Altså, hvis vi snur rekkefølgen på integrasjonen, at slutt blir start og start blir slutt, så er det det samme som å sette en minus foran integralet. Så, neste. Det å integrere fra a til b av f av x pluss g av x, altså integrere over to funksjoner, er det samme som å først integrere den ene for seg selv, og deretter integrere den andre for seg selv. Altså, det dette sier er at et sum av integral over summen av funksjoner er samme som summen av integraler. Det stemmer også med min intuisjon, og da kan dere spørre dere selv, stemmer det med deres intuisjon? Så til slutt så ser vi at hvis vi skal integrere fra a til b av k gange f av x, så ser vi det at det er det samme som at vi kan putte k-en utenfor, sånn som dette her. Og grunnen til det er det at k-en er konstant og påvirkes ikke av den integrasjonen her, eller påvirkes ikke av antiderivasjon, når det er bare en konstant faktor k. Så da kan den settes utenfor. En som minner om at k-en er en konstant. Så, noen regneregler for antiderivasjon. Hvis vi ser på denne her, at en antideriverte av k, det er bare kx. Jo, hvordan ser jeg det? Det er at hvis de nå tar og deriverer ddx av k gange x pluss c, så får vi at, ok, når jeg tar og deriverer den der, så får jeg bare k. Og når jeg deriverer c-en, så får jeg bare 0. Med andre ord, da ser vi at den der er den antideriverte av den der. Og det er det akkurat det denne setningen her sier. Altså, igjen så beviser vi det her ved å gå baklengs. Og da kan du si, ja, men da må vi jo vite svaret før vi kan gå baklengs. Ja, det er riktig. Men etter hvert så vi skal trene oss litt på antiderivasjon på øvingene, så får vi litt erfaring med å gå motsatt vei av derivasjon, altså antiderivere, og antiderivere kalles integrasjon. Så det dette betyr da, bare for å nevne det, er det at her, når vi deriverer, så går vi et hakk opp, mens når vi antideriverer, så går vi et hakk ned i etasjer, sånn som vi har snakket om på øvingen. Den her, x i nt, er litt vanskelig, men da ser vi det da, at når vi deriverer den der, så får vi tilbake igjen den da. Så la oss da bare faktisk sjekke akkurat den der, for den kan være grei å prøve oss litt på. Så la oss se. Da starter vi med svaret, så sier det at den deriverte av svaret her nå, sier seg å være x i n pluss 1 delt på n pluss 1 pluss c. Nå skal vi derivere den og se hva vi får. Jo, da går den der ned, og da ser vi at vi får n pluss 1, her nå, delt på n pluss 1 som var der fra før, opphøyd i n pluss 1 minus 1. For vi må gå en etasje ned når vi deriverer på vanlig måte og bruker hovedregelen. Og så er det pluss den deriverte av x deriverte av c, men det er bare en konstant, så det blir 0. Og da ser vi også det at 1 minus 1 er 0, så da står vi igjen bare med x opphøyd i nt, og n pluss 1 delt på n pluss 1 er jo bare 1, så det kansellerer. Og vi står igjen bare med x-en. Med andre ord, at hvis den der kalles da lille f, så er da denne karen her dens antiderverte. Og det er akkurat det denne her setningen sier. Så vet vi også det at integralet over 1 over x er det samme som ln x, fordi at vi vet at den deriverte av ln x er lik 1 over x.
Så det å gå den veien da, kaller vi deriverte. Og det å gå andre veien, kaller vi antideriverte. Så til slutt nevner vi det her at 1 over x pluss a, det er ln til 1 ln til x pluss a. Det kan dere prøve å antiderivere selv ved å gå, bruke svaret og se om du får den der når du deriverer. Og da er tipset mitt å bruke kjerneregelen. Så er det samme med også en eksponensialfunksjon her. Den sier også det, husk på det, at eksponensialfunksjonen er sin egen deriverte, men på grunn av den annen der, som er oppe i eksponenten a ganger x, og ikke en ren x, som vi bruker også her kjerneregelen. Med andre ord, den antideriverte til en eksponensialfunksjon er fortsatt en eksponensialfunksjon, men vi må dele på a her nå, og det innser vi ved å gå baklengs ved å bruke kjerneregelen.